Jeg er her i dag for å snakke om diplomoppgaven jeg gjorde for 3 år siden om Unstad i Lofoten, som tok for seg overgangen mellom tradisjonell fiskerbondesamfunn til dagens samfunn, som en innfallsvinkel på hvordan en bygger naust i dag. Men hovedfokuset mitt i dag er altså liminalitet. Og liminalitet, det er rett og slett et begrep som forklarer mellomfasen i et overgangsritual. Jeg er leder i naustforeningen Nytt i Naust, og er opptatt av kystkulturen og at det skal være aktivitet i de gamle bygningene i strandsonen. Jeg tror at vi kan få til en del aktivitet med tradisjonelle båter. Jeg har selvfølgelig illustrert med bilder av romselvere, men da kunne jo være andre båter hvis vi var andre plasser i landet. De synes jeg skal være eikt av et fellesskap, for da vil de kunne bli brukt av mange. Nei, årsmøtet i år var jo en suksess da. De hadde jo representanter fra arkitektfirma Opa Form, Caroline Karstveit, og kystsågevekene med deg var jo her. Så det var jo et suksess årsmøte i år, det som er vår målsetning da. Det er at de jobber veldig langsiktig. Problemet er jo da at den tradisjonelle bruken, det er ikke tradisjonell bruk lenger. Nå er nausten av 90% er lager. Strandzoneproblematikken er jo folkvorten indoktrinert med at vi må verne om strandsonen. Strandsonen skal vi verne, men vi skal bruke den, og det er jo der utfordringen ligger. Ny aktivitet må til. Så aktivitet er jo når det kommer folk til sjøen igjen. Men jeg håper jo at vi skal kunne få smånæringer inn igjen i naustene.